De første olympiske leker ble holdt for lenge, lenge siden i det gamle Hellas. I 1952 ble de sjette olympiske vinterleker arrangert i Oslo, og man kunne ikke ha valgt en mer sportselskende by. De fleste av byens innbyggere står enten på ski eller går fottur i marka, og når vi spaserer gjennom gatene før lekene begynner, ser vi dem på vei ut av byen for å dyrke sin yndlingsaktivitet, skisport. De drar av gårde til steder som Lillevann, Østmarka, Røkleiva, Frognerseteren og Holmenkollen, på trikk og med undergrunnsbane. Noen stikker kanskje innom sportsforretninger, som denne, eid av Marius Eriksen, eller de drar av gårde med bil eller til fots, noen til og med på kjelke. Disse to har tydeligvis nettopp spist nistepakken sin. Og utenfor en skole ser vi en seksmannsbob, uten bobben. I en park utenfor byen ser vi statuer som viser den norske forkjærligheten for fysisk utfoldelse. Og selv disse uttrykker en viss form for humor. Denne ser imidlertid ganske betenkt ut, mens denne jenta nettopp har vasket håret. Og resten kan du tenke deg selv. Kvelden før lekene begynte, gikk solen ned fra skyfri himmel. Været neste morgen var strålende, og publikum strømmet til for å overvære åpningsseremonien på Bislett stadion. Tusenvis av dem var stuet sammen, og alle fulgte med, mens en enslig mann måkte isen. Filmkameraene ble forsynt med varmeflasker, spikeren gjorde seg klar, og avisreporterne sjekket klokkene sine. Kunne vi bare få denne mannen av isen, sa de. Endelig var den store innmarsjen i gang. Hellas ble fulgt av alle de andre deltakerlandene. I alt 30 nasjoner marsjerte forsiktig inn over isen. Kanada fikk varm applaus fra publikum. Spanjolene virket ganske uaffiserte av kulda, som om de var kommet rett fra Rivieraen. Men det drives vintersport i Spania også, i likhet med nabolandet Portugal. Deltakerne fra Romania virket glade og fornøyde der de marsjerte inn. De hadde jo kommet utenfor jernteppet for en stund. Her passerer den franske troppen. Ahaha, alle nasjoner var invitert til lekene. Sovjetunionen sendte som vanlig ikke noe lag, bare noen observatører. Finland var sterkt representert. De var stilig kledd og utstyrt med nye skistøvler, noe som gjorde mange av dem litt engstelige, fordi det var speilglatt. Sveits, vertslandet for vinter-OL i 48, etterfulgt av Sverige, som var beste nasjon samme år. Det finnes ikke mange skiløpere i Nederland, men svært mange skøyteløpere. Så kom Tyskland inn. Vi fulgte reaksjonen hos de norske tilskuerne overfor deres tidligere okkupasjonsmakt, og den var fantastisk. Skikkelig sporty gjort. De fikk en entusiastisk applaus, og ville ha merke til at den sovjetiske observatøren øyeblikkelig ringte hjem til Moskva om hendelsen. Ny-Zeeland, Australia, ingen steder var for langt borte. De kom fra den andre siden av kloden. Japan var med i de olympiske leker for første gang siden 1936. Ikke mange vet at det finnes flotte fjellområder og fine vintersportmuligheter i Japan. Storbritannia marsjerer taktfast inn. Spesielt denne karen her. Både Chile og Argentina var også representert. Og så kom USA inn på stadion med en tropp på 85 deltagere.
Noen av dem marsjerte så forsiktig at man skulle tro de gikk på eggeskall, for isen var virkelig glatt. USA hadde den nest største troppen under disse vinterlekene. Her ser vi ledere og trenere. Bob-kjører fra Lake Placid passerer. Og her skøyteløperne. Til sist kom vertslandet Norge inn. Men, jeg må tilføye, dette var den eneste gangen under disse lekene de kom sist. Tilskuerne applauderte vilt, og deltakerne var svært stilige i sine drakter, med matchende vanter, skjerf og strømper. Med over 100 deltakere hadde Norge den største troppen under disse lekene. Nå var alle samlet inne på stadion. Nesten 1000 idrettsutøvere fra alle fire verdens hjørner. Rike og fattige, husmødre, handelsmenn, studenter og bønder. Uansett klasse, religion og hudfarge. Alle var samlet med sport som felles bindeledd. Slik franskmann Baron de Coubertin hadde håpet da han blåste nytt liv i de olympiske leker i 1896. Først ble flaggene senket for å hedre minnet om kong George av England, som nettopp var død. Flaggene ble hevet igjen, og programmet fortsatte med opplesningen av den olympiske ed. På lang rekke sto nasjonenes flaggborg oppstilt. Legg merke til denne lille gutten som holder det franske flagget. Han er bare 12 år gammel, men en deltaker som vi kommer til å treffe igjen senere. Den olympiske eden som ble lest opp understreket idealen om god sportsånd og fair play. Så kom en skiløper inn på stadion med den olympiske ild. Den hadde begynt sin vandring fra den lille bygda Morgedal, vel 20 mil fra Oslo, hvor skikonkurranse ble avholdt så tidlig som på midten av forrige århundre. Ilden ble tent og brant hele tiden mens lekene varte. Avisfotografene flokket seg rundt den for å få de beste bildene. En av dem hadde 2 kameraer og visste ikke hvilket av dem han skulle benytte først. Neste dag var det også strålende vær, og folk strømmet til for å se Bob-kjørerne oppe ved Frogneseteren. Alle i Norge ser ut til å være kledd i disse fargerike strikkegenserne, med luer, skjerf og genser i samme mønster. Her har vi for eksempel 2 stilige damer på vei til Frogneseteren. Frogneseteren ligger bare noen kilometer utenfor Oslo sentrum, og det tar ikke lang tid å komme seg dit hvis man er interessert. Og det var tydeligvis svært mange nordmenn. Enkelte steder brukte man hverken ski eller kjelke for å komme frem. Og alle i Norge går selvfølgelig med ryggsekk. Heisan, er ikke et par små norske elghunder på tur da? Jaha, folk hadde alt mulig rart på føttene, enten for å hindre at de skled, eller for å holde på varmen. Nå begynner de å gjøre seg klar oppe ved startområdet. Bobbene sjekkes grundig. Det er livsfarlige doninger med veier av rustfritt stål og skarpe tenner til nødbremser. Man er nødt til å ha beskyttelse på knær og albuer, hjelm på hodet og helst et morskt uttrykk i ansiktet. Og skjegg hvis man er italiener. Brillene settes på plass. Tidtakningen foregår med moderne elektronisk utstyr og måles selvsagt i 100 sekund. Klar til start. Ferdig. Kjør! Her ser vi det norske laget på vei nedover den 1,6 kilometer lange banen, som for øvrig er bygget av sveitserne. Her startet det sveitsiske laget som endte på 3. plass. Norge, som kjørte før dem, ble nummer 4.
Dette er det amerikanske laget fra Lake Placid. Treneren Don Fox følger dem spent nedover banen. La oss bli med for å oppleve hvordan det føles å sitte i bobben. Heisan, her går det virkelig unna. Og amerikanere krysser målstreken på den beste tiden så langt. Men oppe på toppen klatrer to tyske kroverter fra Garmisch-Partenkirchen opp i bobben sin. De har ikke konkurrert siden 1936. Ta det med ro, sier han. Vi skal vinne. Og så satte de av gårde. Det var som en publikummer sa. Det virket nesten som om det var to enorme fat med Bayerøl som satte seg i bevegelse nedover banen. Men disse gutta kunne virkelig kjøre bob, og de krysset målstreken som vinnere. Tyskland nummer 1, USA nummer 2, Schweiz nummer 3 og Norge nummer 4. Og her varmer bobmannskapet for neste OL opp. Så reiste vi ut av Oslo til Norefjell, der noen av de alpine konkurransene skulle finne sted. Vi kjører gjennom et landskap med lave, skogkledte åser og spredte bondegårder før vi når frem. Tilskueren strømmer til. Som de lidenskapelige sportsentusiaster de er, ville de reist hvor som helst i landet for å overvære dette. Enkelte tilskuere bruker reinsdyrskinn for å holde føttene varme. Andre bruker ekstra støvler for å holde Veksømstøvlene varme. Når vi kikker oppover løypa, ser vi at den norske hæren har gjort en kjempejobb med å frakte snø fra fjern og nær for å få løypa i god stand, til tross for snømangelen under lekene. Beltekjøretøyer blir brukt. Og over hodet på oss fløy et helikopter fra det amerikanske flyvåpenet, slik at mulig skadede kunne bli fraktet hurtigst mulig til Oslo. Heldigvis ble det ikke behov for det. Starten fant sted ca. 1000 meter over havet. Her gjør sveiseren Schneider seg klar. Stålkantene finslipes. Så begynner klokken å tikke, og de er i gang. Utforløypa er litt over 3 kilometer lang, og høydeforskjellen er ca. 730 meter. Så er japaneren Mitsugami i gang. Han falt akkurat der, skled mellom trærne, men kom seg på skien igjen og fullførte løpet. Etterpå fortalte han ivrig alle som ville høre på ham hva som hadde skjedd. Uheldigvis kunne han bare sitt eget morsmål, mens den han snakket til bare forsto fransk. Reinsdyrskinnene begynte å bli rastløse. Klokka tikket i gang igjen, denne gang for amerikaneren Dick Buick. Dick fullførte på 2 minutter, 39 sekunder, og ble nummer 12. Så står norske Stein Eriksen klar til å sette ut for. Han er en høy og kraftig fyr, og er faktisk unntaket som bekrefter regelen om at Norge bare består av hoppere og langrennsløpere. Stein er en førsteklasses alpinist, både i utfor og slalom. Her kommer han inn på 2.33,8, og det holder til en fin sjetteplass. Den amerikanske alpinisten Katie Rodolph gir ham en varm velkomst. Så tikker klokken for enda en amerikaner, William Beck. Han overrasket stort her ved å komme inn på plassen før Stein Eriksen, med tiden 2.33,3, en femteplass. Det beste en amerikaner noen gang har prestert. Her har vi han til venstre. Og japaneren snakker fortsatt, denne gangen til en annen franskmann.
Så var turen kommet til den gamle alpinmesteren fra Italia, Zeno Colo, som tidligere hadde vunnet utfor i en rekke internasjonale renn. Det tok han bare 2 minutter og 30 sekunder å vinne denne konkurransen. Enkelt og greit. Men Colo la opp etter disse lekene. Han sa at han var blitt for gammel som 31-åring til å fortsette å konkurrere. Så er turen kommet til damenes utfor konkurranse. Her er Andy Mead Lawrence fra USA. Borghild Nisjin fra Norge til venstre. Noen jenter fra Kanada passerer her. Så følger Katie Rådahl til venstre, her sammen med Andy Mead Lawrence til høyre. Norges Borghild Nisjin er klar til å sette utfor. Borghild kom ikke inn blant de beste i utfor, men fikk senere en finfin sjetteplass i storslalom. Katie Rådahl står klar, mens Marius Eriksen venter ved målstreken med sitt filmkamera. På grunn av snømangelen var det satt opp mange porter nedover traséen. Det var nesten som en storslalomløype. Katie ble denne gang nummer 24. Andre var ikke så heldige og skled utfor løypa. Nå er tyske Anne-Marie Büchner i gang. Etter et strålende løp kom hun inn på 1 minutt, 48 sekunder og ble nummer 2. Så østerrikske Trude Jochum Beiser. Hun hadde vunnet utfor 2 år tidligere under et FIS-renn i Aspen, Colorado, og kom inn til beste tid så langt, 1.47.1. Nå var alles øyne rettet mot Andy Mead Lawrence fra USA, som hadde gjort det svært bra i konkurransen før de olympiske leker. Hun bet henne sammen og lå godt an underveis, men så falt hun. Kom seg opp igjen, og falt igjen, og dermed var det gjort. Hennes mann løper til for å trøste henne, mens Stein Eriksen oppvartet alle jentene denne dagen. Etter at rennet var over, måtte alle prøve å komme seg ned løypa etter beste evne. Noen av tilskuerne fant det klokest å ta av seg skiene. Denne nyhetsreporteren hadde 6 vinterfrakker utenpå hverandre. Og her velger en blid tilskuer å holde seg nær moder jord hele veien ned. Samme kveld ble medaljen overrakt til de 3 beste i konkurransene. Gullmedaljen gikk til Jochum Beiser fra Østerrike i midten. Og Zeno Colo fikk sin velfortjent gullmedalje i utfor. Og så til kunstløpkonkurransen. Vi ser først på jentene som opptrer i 2-3 minutter under lyskasterne. Og her er Jeanette Altweg, Storbritannia, som tok gull. Nummer 2 ble Tandy Albright, USA, til venstre. Nummer 3, Jacqueline Dubieff, Frankrike. Og her blir vinneren av parvekonkurransen hyllet. En vakker bukett, spør du meg. Neste morgen kom sola som vanlig fram, men ikke over Oslo. Og vår lille venn med ryggsekken var trøtt. Det gjaldt nemlig å stå tidlig opp for å få med seg alt. Alle skulle opp til Holmenkollen, ikke for å se på skihopp, nei, for i dag gikk starten på herrenes 18 km langrenn. Dette er noe de nordiske landene virkelig kan, og de hadde forberedt seg godt. Konkurransen ble kringkastet i radioen, slik at alle kunne følge med, og folk sto tett i tett langs hele løypa. Nummer 39, Nils Karlsson fra Sverige, passerer her. Svenskene, nordmenn og finne var suverene i dette løpet. Og slik kommer de til å fortsette, inntil vi andre lærer å gå langrenn slik de gjør det i Norden. Som for eksempel finnen Heikki Hasu som passerer her. Han endte som nummer 4. Her passerer Ted Farrell fra USA, som til tross for at han bare blir nummer 43 i dette løpet,
endte som nummer 11 kombinert, etter et flott skihopp. Han oppnådde den beste plasseringen USA noen gang har hatt i kombinert konkurransen. Her kommer Simon Slottvik fra Norge i fint driv. Han er en av de gode gamle gutta. Han slåss under krigen, ble tatt av tyskerne, men klarte å rømme. Han endte som vinner av kombinert konkurransen. Så kommer Hallgeir Brenden susende gjennom skogen. Han har passert alle fra nummer 24 oppover og går sterkt. Han fyker forbi oss, og på radioen hører vi senere at han har vunnet 18 kilometer på tiden 1 time, 1 minutt og 34 sekunder. Så var dagen kommet for selve hopprennet. Dette er noe man må oppleve med egne øyne. Enorme folkemengder strømmer til. Det er som en nasjonaldag i Norge, og alle møter opp. Trikkene som går til Holmenkollen er overfylte. Noen venter tålmodig, mens andre velger å ta beina fatt. Det er cirka 7 kilometer fra Oslo sentrum til Holmenkollen. Haha, det er sprekt gjort. Denne hoppkonkurransen har vært arrangert siden 1892, og det er litt av et syn. Det er som en eneste stor folkefest. Og folk fortsetter å strømme til. Vi tror det må være minst 100.000 her. Nei, kanskje 200.000. Men hva er nå dette? En skihopper? Nei, kun en skidukke i miniatyr. Interessen for hoppsporten er så stor her at de selger disse til ungene. Og det synes det er topp å se dem hoppe. Her har vi en typisk norsk skifamilie på vei opp til Holmenkollen. Og har man ikke medbrakt mat, kan man kjøpe den i restauranten som er bygget under hoppet. Dette er et av de få stedene i verden hvor du har en restaurant, et sted å postlegge et brev og et museum på et og samme sted. Her kan du derfor innta ditt siste måltid, postlegge testamentet ditt og sette ut for hoppet. Og når det hele er over, vil de plassere deg i museet. Oppe ved tårnet gjør japaneren Fujiwara. En amerikaner deler en matbit med en av nordmennene. Norske Sverre Stenersen til høyre varmer opp med en lagkamerat. Og nå ser alle ut til å være her. Et hav av mennesker. Trompetistene varsler at Kong Håkon ankommer. Han er 80 år gammel og en stor sportsentusiast. Men stopp litt. Hva driver denne fyren med? Tro det eller ei, men han har valgt dette tidspunktet til å stille seg opp og male, mens mer enn 100.000 mennesker kikker ham over skuldrene. Vi har dessverre ikke tid til å følge hans kunstneriske utfoldelse, for her kommer den første skihopperen. Sånn ser det ut fra lang avstand, så la oss nå flytte nærmere for å se Fujisawa fra Japan hoppe. Stilen var ikke helt bra, og han endte som nummer 14. Publikum storkoste seg, og to av deltakerne diskuterte hvordan japaner burde ha lent seg litt lenger fremover. Det var kanskje nettopp dette Sverre Stenersen gjorde, for han presterte et nydelig hopp og kom på tredjeplass i kombinertkonferansen. Her har vi han like etter hoppet. Så hopper finnen Heikki Haso. Han får en fin annenplass i kombinert. Bak ham følger Simon Slottvik, som gjennomfører et flott hopp og tar kombinert gullet.
Publikum jubler av begeistring. Inklusiv en australier, men han stoppet brått da han så meg. Og vår kunstnervenn gjorde en god jobb. Med ett enkelt penselstrøk malte han ca. 8000 tilskuere. Så begynner det spesielle hopprennet. Hele verdenseliten deltok. Dette er amerikaneren Keith Wagerman. Han ble nummer 12, det beste USA presterte. Bak ham følger Halvor Nes fra Norge. Vakker, ikke sant? Han endte som nummer 5. Sveiser en desher her i svevet. Og her en japaner. Litt uvanlig stil kanskje, men en praktfull knekk er det. Og så Bradl fra Østerrike. Sepp Bradl, som har holdt mange verdensrekord i mindre bakker. Han falt dessverre denne gangen. Unnarennet ble preparert igjen. Og så var turen kommet til den unge finnen Tauno Loiro, som hadde verdensrekorden på 139 meter i den største av alle hoppbakker, Oberstdorf. Her hopper han mindre enn halvparten så lang, og stilen er ikke bra nok. Han havnet halvveis nede på listen. Her er nordmannen Torbjørn Falkanger i svevet. Dette flotte hoppet ga ham sølvmedaljen. Nå er maleriet snart ferdig, og det er visst appelsinen også. En av Norges aller beste hoppere, Arnfinn Bergmann, gjør seg klar. Han er så god at vi bør følge ham med 2 filmkameraer. La oss nyte det hele en gang til. Et nydelig hopp, vinnerhoppet. 68,5 meter og topp stilkarakterer. Og dermed var konkurransen over. Folk strømmer ut fra arenaen, men her ser det ut til at noen søker sin bortkommende kjæreste ved navn Nora. Neida, dette er kun navnet på en leskedrikkfabrikant i Norge. Den kvelden ble medaljen overrakt til de lykkelige vinnerne. Her er Simon Slottvik øverst på pallen, og Sverre Stenersen til høyre på bronseplass. Her er medaljevinnere på 50 kilometer, som vi senere skal se, der Magnar Estenstad til høyre fikk bronse. Ishockey er det neste vi skal overvære. Her spiller USA mot Norge. Amerikaneres spillestil er ganske forskjellig fra nordmennenes. Derfor ble dette en ganske forvirrende og røff kamp, der Norge så vidt tappte 2-3. Senere spilte USA mot naboen i nord, Kanada. Disse to lagene har den samme spillestilen, og derfor ble kampen enda tøffere. Turneringen ble til slutt vunnet av Kanada, noe som har skjedd hver eneste gang i OL, med en eneste unntagelse. Vi fikk også se for oss en ny type hockey, med 11 mann på hvert lag. Det kalles for bandy, men var ikke med i vinterlekenes offisielle program. Her ser vi en oppvisningskamp. Når det ene laget blir presset, stiller hele laget seg like godt i mål. Denne sporten ble først spilt i Storbritannia i 1880-årene, men så forflyttet den seg til nordiske land, hvor den fortsatt er populær. Tilbake på Norefjell var det mørkt og dystert mens vi venter på at slalomkonkurransen skal komme i gang. Andy Mead Lawrence tok seg fri denne dagen for å se på mennenes storslalom. Og her kommer de. Jean Coté fra Frankrike, som var med på OL-laget i 1948. Men kanskje også han, i likhet med Zeno Colo, begynner å trekke på årene.
Denne gangen ble han nummer 14. Jay Brooks Dodge fra USA gjør seg klar. Han gjorde det svært bra og endte som nummer 6. Den beste plasseringen USA oppnådde i storslalom. Bak ham i sakte kino følger sveitseren Schneider. Konkurrenten slipte stålkanten og satte av gårde, den ene etter den andre. Over 80 til sammen. Her kommer østerrikeren Tony Spies. Han blir nummer 3. Mens Andy sto med kamera klart, kommer nordmann susen nedover løypa i sin karakteristiske stil, Stein Eriksen. Se hvordan han glir silkemyt gjennom portene. Et fantastisk løp som holder til gullmedalje i storslalom. Så er turen kommet til kvinnenes storslalom. Mange hadde tatt med seg hunden sin denne dagen, og det er utrolig å se hvordan eierne etter hvert ligner sine firbeinte venner. Eller er det omvendt, mon tro? Klokka tikker for Rhoda Vertelli fra Canada. Hun fullførte på 2 minutter og 14 sekunder og ble nummer 9. Katie Rodolph fra USA starter etter henne. Hun gjorde en flott innsats, fikk tiden 2.11.7 og en velfortjent femteplass. En svensk deltaker passerer her en italiensk dame på veien, Maria Marcelli, som avbryter løpet akkurat her. Østerrikes flotte alpinist Dagmar Rohm setter av gårde. Hun var en av favorittene og fullfører på beste tid så langt, 2 minutter og 9 sekunder. Og nå fulgte vi spent med, ettersom tiden tikket i vei for Andy Mead-Lawrence fra USA. Andy ga alt hun hadde der hun raste nedover løypa. Hun har stått på ski siden hun var 3 år gammel, og deltatt i konkurranse siden hun var 10. Og nå, 19 år gammel, krysser hun målstreken som vinner på tiden 2.06.8. USA hadde fått sin første alpine gullmedalje under denne olympiaden. Andy ble umåtelig populær, beskjeden og hyggelig som hun er, og tilskuerne strømmet til. De spurte henne om alt mulig, til og med hva hun hadde spist til frokost den dagen. Les om det i Aftenavisen, sa de, og der sto det på norsk, svensk og mange andre språk. Den kvelden fikk den umåtelig populære Stein Eriksen sin gullmedalje. Vel så populær var Andy Mead-Lawrence, som her går fram for å ta imot sin gullmedalje. Sånn er det å være kjendis. Et øyeblikk, fru Lawrence, sa han. Hold medaljen litt høyere, takk. Han fikk aldri tatt bildet. Så var herrenes kunstløp i gang. Her har vi 12-åringen fra Frankrike, Alain Gillette. Han konkurrerte med verdens beste og ble nummer 7. Se opp for ham i 1956. Og i 1948 vant denne karen Dick Button fra USA, og det gjorde han også her i Oslo. Seint, Østerrike ble nummer 2, og Grogan, USA nummer 3. Det var dessverre så mørkt at vi ikke klarte å filme skikkelig, så vi ba Dick gjennomføre programmet for oss neste morgen,
til ære for alle den som senere skulle se denne filmen. Han var hyggelig nok til å si ja, og her ser du Dick Button utføre programmet som gjorde at han vant Herrenes kunstløp. Selv på skøyter for å følge ham i hans frie flukt over isen. Ikke rart at Dick har vunnet den olympiske titlen to ganger. En knakende kjekk kar, denne gutten. Neste morgen gjemte sola seg igjen, men det gjorde derimot ikke tilskuerne. I hopetall strømmet de oppover for å se det lengste løpet av dem alle, 50 kilometeren. Ingen er for gammel til å stå på ski i Norge. Og heller ikke for ung. Cirka halvveis i løypa var det matstasjon med litt av hvert å bite i for en sulten skrått. Mange hadde behov for både noe å drikke og spise på denne skisportens maratondistanse, mens andre igjen ikke tar seg tid til slike utskeielser. Her start nummer 4, en sveitser ved navn Otto Beiler, som stopper opp for å ta seg litt mat. Kanskje et hardkokt egg, et glass saft eller en varm toddy. Men det går utover tiden hans, så han skynder seg det han kan. Bak ham kommer Carrera fra Frankrike. Han viser kanskje ikke særlig gode manerer her, men også han har hastverk. Her kommer Cedric Sloan fra Australia. Han stopper opp, mens noen av de andre skynder seg forbi. Kolomainen fra Finland her. Og nummer 32 er ingen ringere enn nordmannen Magnar Estenstad. Vår venn Australien takker for bevertningen og fortsetter løpet. Bak ham fulgte enda en australier, Bruce Haslington. Han kastet et raskt blikk på bordet som var fylt av fristende mat, satte seg og bestilte like godt hele menyen. Den ene etter den andre passerte. Svensken Tårnqvist ser seg tilbake. Nummer 19 Landsem fra Norge følger. Uforskammet godt, sa Bruce. Med all denne gode maten skal jeg virkelig kose meg. Røde Kors-mannskapene kikket engstelig på Australien. Her kommer finnen Måmonen, som kanskje vil vinne løpet. Jeg venter litt til, jeg, sa Bruce. Virkelig nydelig mat. Her kommer finnen som faktisk vant løpet, Hakkolinen. Han vant på tiden 3 timer, 33 minutter og 33 sekunder. Vi er tilbake på Frognerseteren igjen. Denne gangen for å få med oss slutten av firemannsbob-konkurransen. Firemannsbobben er lengre og raskere doninger enn tomannsbobbene. På rette strekninger kan de komme opp i hastigheter på opp mot 130 km i timen. Det gjelder å holde utstyr i toppstand. Ingenting overlates til tilfeldighetene. Foreløpig leder tyskerne med den fenomenale tiden 1.16.86. Disse blir virkelig vanskelig å slå. I årevis har USA vært på verdenstoppen i firemannsbob. Nå var dette hegemoniet alvorlig truet. Klar, ferdig, kjør. Og fire karer fra den nordre delen av New York State satte av sted. De brukte alle de knepene de hadde lært seg etter årelang trening på egen olympiabane, bygget på vinterlekene i 1932. De suste nedover løypa, kuttet svinger, vant ekstra fart her og der, og sluttiden ble 1.17.44. De greide det ikke. Tyskernes 1.16.86 sto fortsatt.
men det var en sjanse til. Det andre amerikanske boblaget hadde ikke kjørt gjennom. Men så begynte det å snø, og banen ble langsommere. De gjorde det de kunne, publikum fulgte spent med, men da de nådde målstreken, var fortsatt de fire tyske krovertene fra Garmisch-Partenkirchen i ledelsen. Hun bjeffet triumferende. Tyskland nummer 1, USA nummer 2. Alle tok hverandre i hendene. Gamle fiender i krigen var nå venner som kjempet om seieren i en sportskonkurranse. Her er det østerrikske laget på vei til lunsj. Og vår venn Bruce var nettopp i ferd med å avslutte desserten der ute i Nordmarka. Den kvelden fikk Bob vinneren sine medaljer. En nok så stor og tung gjeng, kan man vel si. Skøyteløpene fatt sted på Bislett stadion, men selv med alle lysene tent ble det vel mørkt for vårt filmkamera. På 500 meter vant Ken Henry fra USA uventet. De lengre løpene, 1500 meter, 5000 meter og 10000 meter, ble vunnet av en og samme mann, Hjallis Andersen fra Norge. Fantastisk godt gjort av en mann. Her fra medaljeutdeling på 1500 meter. Hjallis i midten, van der Voort fra Nederland, Sølvin til venstre, og Roald Aas fra Norge, bronse til høyre. Jeg er sikker på at Hjallis kunne få seg en hvilken som helst jobb i Norge etter disse triumfene. Han er en helt for hele folket, og her avisoppslagene om Ken Henrys overraskende gull på 500 meter. Så forflyttet vi oss til Rødkleiva for å se den dramatiske slalomkonkurransen. Andy Mid-Lawrence kom for å se på, andre kom for å delta. Løypa var velpreparert og i god stand. Det var en bratt løype, og ca. 10 000 mennesker stod tettpakket langs traséen, for de visste at dette ble en spennende kniving. Tilskuerne oppe ved start ventet spent, og filmfotografene forsynte kameraene sine med varmeflasker. Så begynte herrenes slalomkonkurranse. Kraub fra Østerrike på vei ned. Løypa har et fall på ca. 160 meter i løpet av en strekning på ca. 400 meter. De andre så på mens Christian Kraub rev opp noen av portene som sto i veien. Men dette er selvsagt ikke tillatt. Slalom er en prøve på dyktighet og smidighet mer enn hurtighet. Han hadde rett og slett en dårlig dag. Enkelte av tilskuerne var mer opptatt av avisreferatene fra Hjallis Andersens 10 000 meter løp. Zeno Colo fra Italia på startstreken gjør seg klar til siste omgang. En utrolig personlighet, denne Zeno, med ben og nerver av stål. Han har vunnet en rekke utfor konkurranser, og har oppnått hastigheter på nesten 160 km i timen i spesielle fartsløp. Men her er det mer en test i teknisk ferdighet, og Zeno bruker hodet, snor seg mellom portene og kniper inn tid der det er mulig. Ikke før målpassering kjører han nesten rett i stolpen, men krysser målstreken som nummer 4. Ikke verst etter å ha blitt nummer 4 i stålslalom og vunnet utenfor. Konkurransen fortsatte. Deltakere fra alle verdenshjørner var med. Her suser Bob Richardson fra Kanada ned gjennom portene. Darren Robinson i USA fikk en glimrende start, men uheldigvis en litt trist avslutning. Gjør det slik alle sammen, spurte japaneren og gned seg vantro i øynene før han satte av sted. Han gjorde også en feil mot slutten og måtte gå tilbake gjennom en port og krysset målstreken ganske molefunken. Rookie Dodge gjorde seg klar til start.
Han kastet seg på staven og var i gang. Brookie har konkurrert i årevis. Han krysset målstreket på en flott tid og ble til slutt nummer 9. Den beste plasseringen USA oppnådde i denne konkurransen. En uheldig svenske falt like for mål. Kom igjen, Olof. Kom deg over målstreken. Kanskje ikke så elegant, men i mål kom han. Så ble alt bare kaos. Den ene etter den andre falt. De falt forlengs, baklengs og i alle retninger, og noen feide med seg portene på vei nedover. Mannskapene gjorde hva de kunne for å preparere løypa, men så kom det en fyr fra et østblokkland på sin destruktive ferd nedover løypa. Høyst ufrivillig, selvsagt. Pass opp der nede! Disse nervøse spanjolene ser ut til å være på vei til skafottet. Og folk leste fortsatt om Jallis fantastiske 10.000 meter, mens Stein Eriksen kastet et siste blikk nedover løypa. Broren Marius stod klar med kamera. Heia Stein, ropte tilskuerne. Alle kjente ham. Han må ha hørt dem, for han fikk virkelig fart på seg. Tiden ble 59.2, dagens beste tid. Gratulerer, Stein. Men det er enda en kar som er ute til seieren. Ottmar Schneider fra Østerrike. En av deres desidert beste alpinister. Og Ottmar jobber seg effektivt nedover. Nydelig eksempel på glimrende teknikk her mot slutten av løpet. Han var ikke fullt så rask som Stein i første omgang, men i annen omgang så han ham. Schneider nummer 1, Eriksen nummer 2 og Guttorm Berge fra Norge nummer 3, Colo Italia nummer 4. Etter konkurransen var det mange som forsøkte seg på skitrekket, uten ski på beina, noe som viste seg å være forholdsvis problematisk. Her et par soldater fra den norske hæren i et forsøk på å komme seg opp på beina. Også jentenes slalomrenn ble overført direkte i radio. Her ser vi de foreløpige resultatene etter første omgang, og det så ikke bra ut for USAs medaljehåp Andy Mead Lawrence. Hun hadde hatt et fall i første omgang, men lå som nummer 4. Atmosfæren var spent og nedtrykt for USAs deltakere da annen omgang begynte. Andy var innesluttet og taus, mens treneren smurte skiene hennes. Tyske Ossi Reichert derimot hadde grunn til å smile, for hun ledet etter første omgang. Selina Segi fra Italia gjorde seg klar. De siste råd utveksles før annen omgang starter. En kanadisk jente er her på vei ned til 19. plass. Anna Opton fra USA hadde en bra tid i første omgang, men hun fullførte ikke like bra i annen omgang. Kom bak på skiene og tappte tid, men det holdt til en femteplass. Italienske Selina Segi biter tennene sammen. Hun går alltid aggressivt i verks, som om hver port er en fiende hun personlig må overvinne. Hun har vært med på alle alpinlandslagene til Italia siden 1946, og har alltid hevdet seg i toppen. Her ser vi henne i sakte film i velkjent positur.
Hun gjennomførte en fin annen omgang og kom inn på tiden 1.07.6. Det holdt til fjerdeplass sammenlagt. Andy fulgte spent med. Så var turen kommet til Anne-Marie Brüchner fra Tyskland, en av verdens beste kvinnelige alpinister. Hun kjørte raskt og teknisk godt. Andy kikket nedover mot punktet hvor mange stjerner hadde falt. Dagmar Rohm, Erika Maringer og mange andre. Det gjaldt å ikke kjøre for fort her. Klokka tikker for Ossi Reicher fra Tyskland, som hadde beste tid i første omgang med 1.06.00. Andys tid var 1.07.02, og i et løp som ofte avgjøres på tiendel sekund, var det nesten uoverstigelig differanse. Reichert kom i mål på 1.05.4. Her var vinneren, trodde de fleste. Dette var noe å bryne seg på for Andy. De gratulerte hverandre i målområdet, og det virket som om det hele var avgjort. På toppen sto Andy og så alt annet enn optimistisk ut. Ja, ja, var det en som sa. Hun har jo vunnet en gullmedalje allerede, og ingen amerikaner har noen gang klart å vinne to gull. Men et eller annet ved uttrykket hennes fortalte oss at her fikk det enten bære eller briste. Hun hadde tydeligvis tenkt å gi alt i denne omgangen. Hun satte av gårde og jobbet hardt mot klokka nedover løypa. Skiene beveget seg perfekt, gjennom port etter port. Treneren fulgte spent med. Farten økte, og nå kom hun til det bratte henget hvor så mange hadde falt. Hun kom seg gjennom uten problemer, og farten var stor. Nå danset hun formelig ballett på skiene nedover det siste partiet. Publikum jublet. Vil det holde? Det var nærmest et feilfritt løp, og tiden 1.03.4. Hun hadde greid det. Hva syns du om det, sa amerikanen Redditch. Og franskmann Coté svarte typisk nok. Oh la la! Hennes mann Dave ga henne et realt seierskyss, og så strømmet gratulantene til. Andy la armene rundt de to nettopp hadde slått. Reichert som ble nummer to, og Büchner som fikk tredjeplass, begge fra Tyskland. Kvelden virket det som om hele Norge var stuet sammen på Bislett stadion. Alle vi amerikaner hadde stolte tårer i øyekroken da vi hørte nasjonalsangen bli spilt nok en gang under disse olympiske lekene. Den 19-årige jenta sto der og tok imot verdens hyllest, og hun kunne ikke ha vært en bedre ambassadør. Beskjeden, like til, og først og fremst en fantastisk idrettsutøver. Hun vant alles hjerter. På medaljen sto det høyere, lengre, sterkere. Et symbol på vinterlekene som nå ble avsluttet med et enormt fyrverkeri. Norge var beste nasjon under disse vinterlekene. USA ble nummer to, og Finland tredje beste nasjon. Men egentlig er det ikke nasjoner som vinner de olympiske leker, men den enkelte idrettsutøver. Mens lekene var i ferd med å avsluttes, tenkte vi på den olympiske ed, som sier at det olympiske ideal ikke er å vinne, men å delta, akkurat som det viktigste livet ikke er å seire, men kjempe rettferdig. Og vi følte at hvis verdens makthavere kunne vise den samme sportsånd som idrettsutøveren hadde vist her, ville vi ha kommet mye lenger på veien mot internasjonal sameksistens og fred.